skiskytting eller langrenn? Nei, si det. Det valget jeg ikke tak igjen da. Men nå skal vi til meg en intervall her på, i skiskytting. Så nå må vi trene på begge. Trekkspill eller ski? Nei, det trekkspillet blir når to av dem, da, men blir når, når jeg har tid da, og på fritid. Og så kommer skole og trening aller først. Fortell hemmeligheten med Vegard Thon og det fantastiske resultaten du har hatt så langt. Nei, si det. Det er ikke... Jeg kan ikke si det en hemmelighet. Det å trene godt, prøve å holde seg fresk, og ja, gjennomføre øktet med god kvalitet da. Målet ditt videre? Nå fremover så er det ungdoms-OL i januar, som jeg har vært et tak ut til. Og så er det junior-NM og Norgescupen fremover, som er det store. Vi heier på deg, Vegard. Takk for det. Utviklingen til Vegard Thon som skiskytter, hva skal vi si nå? Nei, han har et veldig høyt potensiale. Jeg har kjent den i 1,5 år nå. Han kom inn med veldig gode forutsetninger. Han har vært veldig bra i flere år. Så synes han faktisk å ha hevet seg bra utifra der nå. Veldig lærevillig. Jobbet veldig hardt og målbevisst. Ja, han har noe spennende egenskaper da, som gjør at jeg tror han vil komme veldig langt.